Det er et uttrykk som heter å være full som en sjømann, men Dennis her, min gode venn, han er sjømann og avholds. Det er en litt spennende kombo. Kan ikke du fortelle litt om det? Jeg har stangene nok vekter i mitt liv. Jeg har sittet i fyllearresten. Jeg har drukket for et middels bra rockeband hver uke. Slått bestekompisen min i stekepanne. Men det er ikke derfor jeg har sluttet å drikke. Nei. Nei, det er enkelt veddemål med meg selv. Når startet veddemålet, og hva gikk det ut på? Jeg tenkte nå skal jeg se hvor lenge jeg klarer å holde meg edru her. Og så, det var vel nyttårsaften, eller sånn, 31. på nyttårsaften da. Tenkte jeg, nå skal jeg drikke meg så full at jeg aldri har lyst til å drikke igjen i morgen. Klarte det ikke, men jeg sto nå fortsatt i det og tenkte, ja, 1 til 2 måneder skal gå greit. Jeg skal være edru, 1 til 2 måneder. Nå, 5 år senere, så sitter jeg her enda. Hva gjorde at du fortsatte å holde opp, da? Jeg fant fort ut at jeg hadde det like gøy uten alkohol som med, og gjorde fortsatt like mye dumt. Hva slags reaksjoner har du fått fra typ venner, folk du møter, når du forteller at du ikke drikker? Ja, i starten var det tøft. For vennene mine, ja. De tenkte, nå har de mistet han. Mm. Det var svårt. Ja. Jeg oppriktig, det var nesten så de ikke snakket med meg i starten. Det var så ille? Jeg skjønner jo at han blir stresset. Fordi jeg har møtt kjedelige edru folk jeg også. Hva er den største forskjellen fra da du drakk og nå? Jeg hadde jo mye knekte briller. Nå holder de ofte litt lenger. Ja. Da du sluttet å drikke, hadde du en plan for hvordan du skulle mestre sosiale settinger, for eksempel? Jeg hadde en ganske solid plan. Du skal gå på vors, du skal gå på fest, du skal gå på nasj. Du skal gjerne si dumme ting. Det gjør jeg ofte uansett. Men også skal du alltid ha noe i hånda. Om det er Red Bull, kaffe, brus, vann, hva som helst. Bare ha noe i hånda. Samme når du går på vors. Ta med deg alkoholfri øl. Så det var planen at jeg skulle gjøre akkurat samme. Men hvordan gikk den planen da? Det gikk fint. Jeg bodde jo i Bergen, og det er jo et arrangement hver dag, hver kveld. Du kan gå på byen hvor du vil, hele tiden. Så jeg gikk på byen, det. Var det litt sånn eksponeringsterapi for deg, at du bare oppsøkte de situasjonene aktivt for å gjøre det? Ja, absolutt. Jeg måtte se hvordan det virkelig var. Ja, hvordan var det å se vennene dine utenifra, nå som du var edru? Nei, altså, det var mange jeg lurte på hvorfor var vennene mine. Men der har jeg lært mye, hvordan folk egentlig er. Og så har jeg jo ofte fått meg et slag i trynet og tenkt sånn, fy fader, er jeg sånn da? Eller har jeg vært sånn? Mm. Det har jeg jo da, mest sannsynlig. Gjerne bedre. Men hvordan har sjekkegamet vært før og nå? Blir kanskje litt mer klein, eller litt mer sånn... Jeg er veldig dårlig til å snakke om følelser fra før, men... Ja, jeg tror det er ganske likt, ja. Jeg tror det. Mm. Men det er kun fordi at jeg ikke brydde meg om sjekking når jeg drakk. Mm. For da var jeg bare skulle være full og ha det gøy. Og gjøre faenskap. Med gutta? Ja, med gutta. Mm. Uff, enkelt å si, vet du. Men får du litt fyllangst når Nei. Du tenker tilbake? Jeg har hatt fyllangst en gang. En gang? 2 ganger. Ok. Da jeg fyllkjørte, og da jeg banket kompisen min med stekspannet. Da er det fyllangst. Det er jo ganske brutale greier da. Fyllekjøre og slå bestekompisen din med en stekepanne. Ja, det er stekepanne. Ikke gjør det hjemme. Det anbefales ikke. Nei. Ikke bruk jernpanne i hvert fall. Nei, nei. For den gir ikke etter. Nei, det er lettere med litt sånn... Bruk sånn teflon. Ja. Men når du... Hvor lang tid tok det liksom før den fyllangsten? Du kalte det kjæringsstøt. Mm, ja. Du gikk ikke og dvelte så lenge jo, ble det? Jo da. Jeg dvelte ganske, i hvert fall den fyllekjøringen. Ja. Fordi da... Det var liksom på en lys dag i et nabolag. Altså, ja. Så det kunne gått så jævlig gærent. Kunne kjørt ned noen, liksom. Men nei, fyllekjøret. Jeg drakk sambuca en gang. Jeg har aldri gjort det. Nei. Aldri gjør det en heller. Altså ikke gjør det hele hjemme? Ikke drikk sambuca. Nei. Nei, ikke gjør det. Du får så lyst til å kjøre bil. Jeg hadde ikke lappen heller. Etter at du sluttet å drikke, hvordan endret det livet ditt? Lommeboka har kanskje blitt litt tjukere. Du sparer jo en del penger.
alltså folk runt då. Alltså jag var ju en tickande bombe på byn eller tickande bombe det hörs som jag gick ner och slog ner folk men alltså jag var ju vanskelig för folk att ha med att göra. I vart fall dörrvakter och folk som skulle ha några meninger då. Mm. Så var inte det så lätt I mitt närvaro. Så de ser nog en väldigt stor skillnad. Så kan jag vakna upp dagen efter på då. Nu blev jag aldrig fyllesjuk, men jag slipper att føle på något som helst liksom. Mm. Sån åh fy fader. I dag tränger jag väl ja fyllangst. Ja. Den slipper jag. Ja. Jag slipper att ha kört I fylla. Mm. Det massa slipper. Alltså jag vaknar upp och må jag nödvändigtvis inte ha kebab för att jag syns synd på mig själv. Mm. Så du tar bättre valg? Ja, jag vill kanske säga si det. Så jag blir jeg sikkert et hyggeligere menneske. Mm. Hva vil du si til de som ønsker å enten slutte å drikke, eller I hvert fall drikke mindre, men synes det vanskelig? Lag deg en god plan, tenker jeg. Det var I hvert fall det som funket for meg. Det ikke sikkert det funker for alle andre. Men når folk spør meg, så sier jeg, ja, du må I utgangspunktet være litt sosial, og så prøv å lage deg en god plan på at du deltar på ting. Mm. Og så når du deltar, så må du delta, ikke sitte helt oppe I hjørnet på en sofa. Du må liksom prøve å delta I samtaler og være med på drikkelek, selv om du må drikke 8 slurker av Red Bullen din, liksom. Mm. Altså, for da det lettere for folk å invitere deg også. Men så det å være sosial jo egentlig bare å delta? Ja. Stille spørsmål, mm. prate. Da du også viktig at det ikke sånn at du må liksom være sosial eller utadvendt for å kunne være på en fest uten å drikke. Nei. Men det hjelper jo faktisk hvis du litt genert at andre åpne. Det jo mange som blir litt... Ja, og det. Når de drikker. Det noen som får I hvert fall god fart av den der ene ølen de trenger for å prate. Som blir sånn overkant sosiale. Mm. Og forteller samme historie gang på gang. Ja. Men forskjellen jo at da kan de av oss som litt sånn generte, litt usikre, kan faktisk våkne med mestringsfølelse dagen etterpå, mens en person som bare har brukt alkohol for å bli utadvendt. Det jo ikke den samme mestringsfølelsen da. Nei, du føler jo ganske malplassert dagen etter. Du har utgitt deg for å være en fyr du overhovedet ikke på mandag. Mm. Men for alle de som har begynt å trappe ned, eller kanskje har kuttet alkohol, men synes det vanskelig, kanskje de har holdt opp I 3 måneder, da, men sliter med å liksom fortsette. Hva vil du si til dem? Nei, altså, har du klart deg 3 måneder, da har du gått på vei. Kommer an på hvordan du har gjort det. På en måte, altså, hvis du på en måte har... Du har ikke gjort noe etter... Du har bare sluttet, men du takker nei til alle invitasjoner, eller du får kanskje ikke noen invitasjoner. Mm. Fordi det jo vanskelig for folk... Eller folk veldig sånn... Ja, men han drikker jo ikke, så trenger jeg ikke å invitere han. Men altså, hvis du har sittet hjemme, og de 3 månedene selvfølgelig de tøffe da, mm. hvis du ikke har gjort noe, beriket livet ditt på noen andre måter på en måte, så min anbefaling å komme deg ut. Altså, gjør et eller annet. Prøv å ta deg en tur på byen. Mm. Vær sosial. Men har du vært sosial og deltatt på ting, prøvd alternative drikker, så du over det verste nå, altså. Nå går det bare en vei, det rett oppover.